skomakere på Haugalandet. Driver med dette på fritiden, men har en lidenskapelig hobby ut av dette opplegget. Dette har vi jobbet med i 6 år nå, og det startet med at vi har vært på kurs og lært oss de grunnleggende tingene. Og etter hvert vedlikeholdt dette med årlig å treffes i et buemarkermiljø i Norge, som reiser til Hamar en gang i året for oss å øke kunnskapen vår og dele kunnskap med de andre. Her ønsker vi å vise frem yrket vår, eller profesjonen. Dette var da et eget yrke i vikingetid. Det er også laget bue, og det ønsker vi også å vise til folk rundt den som kommer på besøk. I'm from Lithuania. I make glass beads because Vikings love them. I do represent the Lithuanian tribe named Curonians. They were the tribe that were mostly in contact with Vikings since they are on the coast by the Baltic Sea, so they did travel together. And one of the traits was beads as well. Can I sit right there? I have my sticks and I have my glass. This is already, this is glass made specifically for bead making. So we melt the glass and then put it on the rod, and then you can shape in many different ways the beads. Vikings, however, didn't use these sticks. They used either big chunks of glass or they used pieces like that. General public think that Vikings were these dirty, filthy people, you know, and very mean and everything, and they were just killing everyone where they went. Mostly they were actually traders. They went and they traded things, didn't always fight. Of course they were fighting. And another thing that we definitely, you know, they were definitely cleaner than people think, because most of like combing things or things for ear picks, toothpicks or something like that, that stuff was mostly found on Vikings and not, say, other tribes like in Slavic regions or even Baltic regions, so. We are the Bordeaux Sárkány World Music Band, and we are medieval music. It's including different countries, for example, German, Spanish, Hungarian, and the Asian stuff like Castilian, Asian Provenza. So this is the medieval bagpipe, but it's type from Germany, but it's very similar instrument used in all medieval Europe. So that's the guitar. It's called Huzuki Cister. It belongs to mandolin instrument family. It's a size. His neck shorter than normal buzuki, but longer than normal mandolin. It's an intermediate level between mandolin and buzuki. And this kind of instruments commonly used during the medieval period. All my life I've had an interest in Norway and connections between Scotland and Norway. Many years ago I came here knowing a little bit about smithing and spent a week with Norwegians and Danes learning how to do smithing from 1,000 years ago. It feels like a long time. I think it was about 13 years ago that I started smithing. And that was with a forge just made in the back garden.
and one simple pair of bellows. The early part was the steepest learning curve, but since then, by collaborating with other smiths, both in Scotland, England, and then around the rest of Europe, I've learned more techniques, more sophisticated ways of building things, and yeah, sometimes, most of the time now, when I make something, it sort of works. Oh, I love it. Even when I break bits of metal by hammering it when it's too cold. The doing smithing in public adds an extra dimension, because they will ask questions that I haven't thought of and I have to think of the answer. Dette er noe som heter sprang, den gamle tekstilteknikk. Vi vet ikke engang om vi gjorde det i vikingtida, men vi har funnet her fra Rogaland av denne teknikken fra flere hundre år før vikingtida i folkevandringstid, og også i perioder etterpå vikingtid, så vi regner med at vikingene kunne dette. Og det blir en slags, som vi ikke ser nå, men det blir en slags elastisk flate, en viking stretch tekstil. Så jeg har det med for å vise med forskjellige tekstilteknikker. Ja, så vi har jo med oss forskjellige andre, så det er mange her som viser forskjellige tekstilteknikker. Og noe er jo så høyt nivå at man må liksom øve i mange år for å beherske det. Dette er en forholdsvis enkel teknikk. Men vi har jo med litt sånn enklere ting for å vise folk at en kan lage ting selv og sånt. Og. Så det er utrolig mange flinke tekstilkunstnere, rett og slett, kan man kalle det her på en sånn vikingfestival. Akkurat denne teknikken var det er over 20 år siden, tror jeg, jeg var borte det første gang. Og da var det ikke så mange som kunne det. Den var ikke, teknisk sett ikke utdødd, men jeg har liksom ikke lært av bestemor min, for å si det sånn. Det er liksom sånn at det var veldig få som kunne det, men på begynnelsen av 1900-tallet så var det noen sånne husflidsinteresserte damer som for rundt på bygdene, og så fant noen som kunne denne teknikken fremdeles, så fikk skrevet ned hvordan de gjorde det. Og så lærte jeg det da fra et sånt gammelt hefte fra 1923 eller noe sånt, hvor det står beskrevet med den teknikken. Men etter hvert så har jeg jo truffet flere ord som kan da, og det blir holdt mer kurs rundt omkring. Jeg har holdt kurs om noen andre kurser. Det er liksom sånn som ikke så mange andre pleier å vise på vikingmarkedet, så det er kjekt at det i hvert fall er representert. Og så dukker det opp av og til da, noen en og annen sånn dama gjerne, som ser, åh, er det sprang? De har liksom hørt om det, men de har kanskje ikke sitt gjort. Så, men så klart de fleste som går her er jo ikke der, men det, for meg er det verdt det, vet du, hvis det er 2-3 sånne på en festival, så er det liksom kul. Daddy, ooh.